Sterkvindsflygeren Espen. Føles det greit? Yes, god tur da! Da er jeg på Stokkelia, skal teste Queen 2. Flott vinge. Små telleåpninger, det er ingen tvil om. Lekker. Her må du et quick out. Her, dra opp deg, trykk den deg, så slipper reiseren. I tillegg så vil den her sørge for at speeden blir fri, slik at vingen blir borte, vekk fra seletøyet. Nydelig vinge. Ser veldig bra ut. Sexy. Sexy vinge er det rette ordet. Espen.